Sett klipper I ladestasjonen. Trykk deretter C-knapp to ganger. Bruk piltast oppover til tid. Trykk go. Bruk piltaster til å flytte til riktig dag. Trykk go. Bruk deretter piltast til å trykke riktig tid. Bekreft med go. Neste tal. Trykk go. Neste tal. Trykk go. Neste tal. Trykk go. Ferdig.